Velkommen tilbake igjen til en ny episode, folkens. Sjekk hvor jeg er den. Jeg er i nærheten av Ålesund. Hvis dere ikke har sett forrige video, så vil jeg sette den før jeg ser den her. For forrige video så avslutter vi her, så starter vi her nå. Det er sjelden det er så stille og fint, og uværet kommer, eller gråværet i hvert fall, kommer mot oss nå. Så vi kjører på med litt fiske, se om det går an å få noe i det hele tatt. Så satser jeg på at det blir et par fine dager med fisking nå de neste dagene. Og bare gønne på, tror jeg. Jeg har sett det har vært 3-4 båter som har dorja forbi her. Det er tydeligvis ikke den eneste som fisker i dag. Der var det en fisk som var oppe rett på siden der jeg kastet flua mi. Igjen. Det er en fisk som driver og kødder her borte. Da er det en mulighet hvis den holder seg i området der. Prøver igjen. Igjen! Jeg ser den der borte. Der fikk vi den. Der fikk vi den. Oi. Skal vi prøve å gå sakte bakover? Nei! Nei! En røyk! Helvete! Åh, satan, det tror jeg var litt size på. Heldigvis. Jeg trodde først det var knuta mi som røyk, men det var ikke det. Da tar jo ikke den igjen. Åh! Det er så lenge siden jeg har fått sjøørret på flue nå, og det er så lenge siden jeg har fisket flue nå, at det der var kun min feil. Dårlig tillug også. Fy faen, med en tilslag. Jeg tar jo sikkert ikke den igjen, så klart. Og det var så gull. Jeg så den hoppa, eller så den oppe. Vegard, din jævla idiot. Jeg tar jo ikke igjen den, vet du. Jabbadabbadu. Er det kroken som er dårlig? Om jeg bytter krok? Kanskje jeg skal gjøre det. Det er ikke den nyeste kroken jeg har den her, så det kan være at den er litt... Ja, den ser dere. Kanskje vanskelig å se, men det er jo ikke noe mottaker på denne dritten her. Da må vi bytte, se om vi kan ta noe annet som er forhåpentligvis litt tilsvarende. Alright. Rock'n'roll, fiskeboll, kjøttkaker og sjøørret til hov. Jeg har sett fiskekvarteret, kanskje 10 bak. Hadde jeg cirka en time pause, gikk tur med Kenzo, åpnet litt. Tatt meg vadejakka og tatt meg hånden ut. Og bytta flue. Det er litt sånn tobis svart og hvit lignende flue. Så hva er det da? Jeg tok også av mikrofonen nå, siden det regner, så hvis jeg er litt dårlig lyd, så er det for det, men jeg regner med at det er godt nok. Hva kan det rett der? God damn it. Trenger vi ikke å kaste så langt i første kastet nå, kan vi heller kaste oss utover. I stedet for å kaste dritlangt i starten, og så kaste innover. Minikjøret som følger etter. Den vil vi ikke ha. Men det er i hvert fall interessant. Hvor vaker han nå hen? Det vaker overalt der. Kan det være mye stor fisk, tror jeg. Så mye vaking og
Der var lapp. Der var lapp. Så mye vaking og interesse. Eller så mye vaking. Så jeg tror på at det kan være noen ganske fine sjøørret her. Fy faen. Det er mye småsjøørreter her, men de vaker som bare rakkeren. Nå er jo planen å bli her til i morgen i hvert fall. I morgen så er det meldt litt mer regn enn det som er meldt i dag. Nå skal det ikke komme mer regn i dag, egentlig. Jeg har så lyst til å prøve å fluefiske fra superrettet. Så jeg blåser det opp nå mens jeg lager middag, og så blir det superrett senere i kveld. I stedet for vadebukse og fluestang, så blir det superrett og fluestang i stedet for. Det er liksom den ene kvelden jeg har mulighet til det, med mindre jeg har lyst til å gjøre det i regn, da. Og det går jo det jo. Jeg blåser den opp nå, det tar en stund med den pumpa jeg har. Det går faktisk fortere med sånn håndpumpe som følger med den, men jeg droppa jo å ta den med den, og så bruker jeg heller den Ryobi-kompressoren min. Det tar ganske lang tid, men det kan så dure mens jeg lager mat. La la! Klassiker det der. Kebab. Taco. Nachos. Fisk og burger. Det er det går i. Ikke så mye fisk da. Ok, Kenzo. Før du går og legger deg, og jeg går ut og fisker på nytt, tenker jeg at du og jeg kan ta en runde på superrettet. Fremdeles ikke funnet vesten din, men det gikk jo greit sist gang, så vi får satse på at det går greit nå. Jeg kan like gjerne bare gå i vadebukse. Are you ready, boy? Are you ready? Okidoki. Ja, vær så god. Bra. Bra. Skal vi se. Skal jeg ta på meg den båndet mitt, jeg også. Skal du være med? Kom da. Ja, bra. Ja, kom. Skal du ikke være med? Kom da. Kom. Ja, vær så god. Kenzo, se her. Ja, bra. Oi, så flink du er. Ja, du er god. Bra. Ja, vet du. Bra. Så flink. Ja, du er god. Ja, så flink du er. Vil du gå litt fram? Sånn, ja, bra. Hvis du går litt fram, Kenzo, skal jeg hoppe på bak. Skal jeg ta av den der. Se, jeg kan hoppe på først. Sånn, ja. Litt, ikke slik meg i trynet da. Sånn, vi tar av den. Greit, Kenzo. Greit rart. Vi er langt fra land. Den skal helst sitte oppi meg. Ja. Så lenge du ikke blir redd for superrett, Kenzo, så er det greit. For hvis du ikke er redd for superrett, så kan det også være at du ikke er redd for packraft. Ok. Jeg har egentlig rimelig tro på at det skal gå greit. Kom nesten sola fram her også. Det er et tegn. Deilig at bank i superrettet ikke blåser så mye. Sett den nå, snakker vi. Så lenge jeg ikke velter nå. Det er jo ikke det vi vil ha. Det kommer sikkert litt å bite på en flue her. Gært det mitt.
Enda en makrell. Kastet jeg rett i siden på nytt igjen. Sett den. Det var like greit. Nå har jeg fisket lenge nok i dag. Eller, det har jeg vel ikke, men fisket litt i hvert fall. Så jeg skal gå inn i camperen sammen med Kenzo, og så kaller det en kveld. Får vi se. Det er meldt ganske mye mer regn i morgen. Ja. Og så mistet jeg en fin sjøørret i stad. Kommer sikkert ikke til å få sove. Vi snakkes i morgen. God morgen! Eller, klokka er ikke morgen akkurat nå, men den er 10 eller noe. Jeg gambler litt nå. Jeg har bestemt meg for at jeg har lyst til å bli her i hvert fall en natt til. Jeg føler ikke at en dag med fiske er holdt når det er så mye sjøørret og muligheter for å få fisk. Men jeg trenger litt mer mat, og jeg trenger muligens litt mer gass. Så jeg gambler på å kjøre et stykke nå for å få tak i det, og så kjøre tilbake igjen. Hvis plassen er tatt innen jeg kommer tilbake, så får jeg finne en ny plass og si ha det til denne deilige sjøørretplassen her. Hvis ikke så blir vi her i hvert fall en dag til, eller en natt til. Nå fikk jeg kjørt bort til Sport 1 Vestnes og kjøpt gass. De hadde dessverre ikke fiskeutstyr der, men eller de hadde ikke fluer der. Fikk i hvert fall kjøpt gass, så det var bra. Og så fikk jeg handlet litt mat på Coop Extra, så da har jeg i hvert fall mat for et par dager. Hvis jeg klarer å... Eller jeg har mat for et par dager uansett. Jeg håper at jeg kan være på samme plass som jeg var i natt. Jeg tror jeg har en svakhet for vestlandsjenter, ass. Dialekta og utseende og sånt. Og hun på Sport 1 var pen jente. Nå nærmer vi oss. Får vi satse på at plassen er ledig. Kom igjen nå, please. Si at den er ledig. Det er sånn halvveis å kjøre ned der, for det er ganske bratt. Det er ikke noe problem med den bilen her, men det blir et lite problem når jeg har den tunge camperen bakpå. Ok, nå gjelder det å være forsiktig. Jeg kjørte litt vel hardt ned her første gangen, men jeg skal prøve å kjøre litt mer rett ned nå. Og se om det går. Det gikk mye bedre denne gangen her, ass. Sist gang jeg hadde for god fart, så traff jeg en stein, så jeg følte at hele dritten skulle velte. Ok, nå snur vi. Jeg bruker fremdeles den samme plassen som jeg sto på inn i lomma til høyre der, selv om det egentlig er bedre plass for meg her borte. Men da føler jeg at jeg står mindre i veien i hvert fall, siden jeg skal stå flere dager. Sånn som i natt så var det jo folk som kom med taktelt og parkerte her sånn. Så da går det an at folk kan parkere her hvis de vil. Satser jeg på at det ikke begynner å regne helt med en gang. Eller helt enda. Jeg har tatt ut madrassen fra camperen. Fordi at etter så lenge på tur så blir det mye kondens til slutt. Så madrassene må ut for å luftes. Så begynner jeg egentlig å gå tom for vann. Altså dusjvann, ikke drikkevann. Men jeg offrer en, så jeg kan få vasket lakenet. Forhåpentligvis så rekker det å tørke i dag. Det blåser litt. Så hvis det bare kan holde seg til vind og ikke regn, så håper jeg på at den tørker opp til i kveld. Nå har jeg akkurat tatt skjegget, og jeg begynte å få så mye nakkehår nå, så dere lurer sikkert på hvorfor jeg har på lue. Jo, det er fordi at jeg har brukt lua til å line opp bakhuet mitt, for jeg har ikke to speil, så det er vanskelig å se. Så jeg har brukt lua til å line opp bakhuet mitt. Og bare klippa etter lua. Det ble litt langt opp, og du kan se at jeg har brukt lue, men ja, funker det. Jeg har uansett den sveisen som kalles caps, så alt kan skjules. Jeg tror jeg aldri har opplevd
en plass med så mye sjøørret, som så lite bitevillig. Jeg klarer ikke å skjønne hva jeg har gjort galt. Timene, de ligger der. Bytte av fluer, den ligger der. Og jeg har kommet meg langt nok ut også, i forhold til hvor de driver og vaker også. Så jeg skjønner ikke. Jeg har liksom vært gjennom alle fargene nå. Nå det bifftid. Nå skal du ligge på den her da, i mellomtida. Vær så god. Ligger chill der du da. Vi lager middag. Nå snakker vi middag. Biff, egg, avokado. Ok, nå har jeg lagd en ultimate slagplanen for at dagen i dag skal bli helt perfekt. Min, så å si, drømmedag akkurat i forhold til hvordan hodet mitt fungerer på den turen her, så det da. Jeg har sett meg ut en fiskebutikk. Den 50 minutter herfra, så det vil si at det blir en god del kjøring i dag. Håper alt det her går i boks, for planen da få tømt søppel, for det begynner å bli fullt av matrester og sånn. Fylt vanntanken, dratt de 50 minuttene en vei til en fiskebutikk, for der har jeg funnet fluer, en jaktbutikk som selger fluer. Kjøpe de fluene som jeg vil ha, kjøre tilbake en hit, campe der i stedet for der, slå ut markisa, binde fast i noen trær, for det meldt litt grann vind, vaske klær, siden vi da har fylt på vanntanken, vaske klær, henger de opp, stikke ut og fiske. Stikke ut og fiske, der var det niser som Vaka har gjort også. Stikke ut og fiske, få en gigasjøørret. Det min drømmedag. Så, tømme søppel, fylle tanken med vann, kjøpe fluer, sette opp markisa, at det ledig her i hvert fall, og så fiske. Godt jeg tok med den lille koppen. Det litt opprop på vann. Alright, round one. Ja, 78 grader. Klesvask tatt. Kensos teppe har vi hengt opp. Nå det litt chilltid, og så liten tur med Kenso etterpå. Så det ute på Bølgan Blå. Og der kom regnet. Og med regnet så kom også vinden. Det vil da si at mulig at Kenso skal sove litt, og jeg skal sure opp. Looks like fishing weather to me. Det var fint. Det skal jo ikke være så bleit inni. Det litt sånn hold i den badebuksa her, så det litt bløtt inni her, ja. Ja. Løser seg. Den badebuksa her, den 6 år gammel kanskje. Jeg har teip på innsida, for jeg har fått skrap i kneet, så det lekker egentlig inn der. Så har jeg teipet med sånn ordentlig god Tyvek-teip, som det heter, sånn du bruker på hus. Så det holder sånn tålig tett. Det bra.
Det regner godt, ass. Det litt digg. Regn, det synes vi gøy, ikke sant? Jeg har ikke en dritt å si så lenge jeg står under taket nå, og så lenge det ikke begynner å blåse. Noe mer enn det her. Da trenger jeg ikke å uroe meg for markisa, selv om den nå bindt fast i benken her, da, så kommer jo, skal ikke komme vei. Men da gjør det liksom ingenting å stå i regnet uansett, for jeg har på meg regntøy. Og vi ser litt på hva slags fluer vi har kjøpt i dag, da. Jeg tror jeg vet i hvert fall at jeg skal bruke den. Vi hadde jo så klart ikke den samme som jeg fikk fisk på. Men de hadde noe lignende i litt mørkere farger, som jeg egentlig har litt troa på. Siden det er så sinnssykt mye tobis og sånne småfisk her. Så jeg tror på å prøve å etterligne det. Somewhere over the rainbow. Er det sjøørret der? Eller er det sjøørret der? Jeg håper egentlig at den er der. Ja, men bytta jeg til haspelstang bare for å gi et forsøk. Fikk hooka en fisk. Trodde først det var makrell. Det er ikke sjøørret, så jeg tipper det er en sei. Et lite sprell i starten, og så ingenting mer. Jeg så det var en sti med makrell akkurat her jeg står nå. En liten sei. Be free! Lille seiebæsj. Ja, hooka min egen sko. Helvete. Åh. Jeg fanger meg selv. Det er den største fisken jeg har fått i dag. Der kom hoven også. Ok, over til noe annet. Jeg har bestemt meg for at for å få fisk, så må man oppføre seg som en fisk og teste vannet. Så dette her er mitt ansikt som tester vannet. Later som at det er, ja, tipper det er 23 grader. Ikke verre. Det er godt og kaldt. Nei, jeg mener det er godt og varmt. Ja, se der, ja. Sola titter gjennom. Der. Det er ok sommer, det der. Deilig. Nå ble det varmt. Sommer, ass. Det er jammen godt og varmt. Sjøørret. Kommer det til meg nå? Her er en bitte litt agn her. Ja, ja. Årets... Nei, det er det ikke. Sommerens første bad. Deilig! Fy faen. Er digg, ass. Nei. Nå har jeg mistet følelsen, så nå er det 23 grader nå. Og vi står i regnbuen. Det er kjølig, ja. Det er ikke 23 grader, nei. Så vi går inn. Så går vi inn. Gå inn. Utskille litt. Camperen, tenker jeg. Og så eventuelt gå ut igjen. I kveldene. Klokka er jo faktisk 8:30 nå. Så kan være til bare drite i det og chille resten av kvelden. Og så vi ser om vi fisker i morgen, eller om vi faktisk skal ta oss og kjøre videre. Selv om jeg trives veldig godt her. Rainbow! Hey ho! Da er det en ny morgen, ny dag,
nye muligheter. Det har blåst godt i natt, så jeg måtte ut og ta inn Markisa i går klokka 2, eller i natt klokka 2. Og det var jo egentlig meldt mye vind, så det visste jeg jo for så vidt. I dag så har jeg egentlig bare våknet opp, og så har jeg bestemt meg for at den sjøørreten som her, den ikke interessert i meg. Så da gidder ikke jeg være interessert i den heller lenger. Jeg synes plassen her var helt sinnssykt fin. Og den kommer jeg til å lagre til senere hvis jeg har lyst til å opp og prøve å ta noe sjøørret igjen om noen uker. Eller måneder for så vidt. Men nå har vi pakket sammen bilen. Og kjøre litt lenger sør igjen, så vi kan finne noen varmere temperaturer. Jeg badet jo litt igjen i går, og det var jo kaldt, men jeg elsker jo å bade. Så det var digg å kunne få bade litt, og dratt med Kenzo ut i vannet, og sett om han kan dykke litt. Kanskje han kan dykke og få tak i noe sjøørret for meg. Så da kjører vi videre nå. Takk til denne deilige plassen. Det har vært fint å kunne vært på samme plass i noen dager, det har det ikke vært så mye av. Så det liker jeg. Mer av det. Ok, jeg sitter og diskuterer litt med meg selv og Snapchat om, det ikke sikkert alle liker det her, men jeg vurderer om jeg skal kjøre østover i stedet for å kjøre langs Vestlandet ned. Fordi at det meldt ganske mye regn de neste dagene nå, og kjører jeg Vestlandet så tar jo alt mye lengre tid, for jeg må jo rundt alle fjell og sånt nå. Så jeg vurderer, bear with me, jeg vurderer å kjøre østover, gønne på litt ned til sør, så at jeg kan få en liten smakebit av sommer før høsten kommer. Så da tenker jeg, vurderer å kjøre østover, stoppe innom og gå opp på det fjellet som jeg fisket på når det var is på vannet. Så at jeg kan gå inn der, sove i teltet litt, fiske litt i vannet, kose meg, Kenzo kan løpe fritt litt, sånn delvis i hvert fall. Og så kjøre ned til Arendal igjen, så at jeg kan få en smakebit av sommeren der, og få badet litt, få fisket litt fra båt og sånt noe. Og så litt senere på sommer/høst, så kjører jeg oppover mot Vestlandet igjen, og tar igjen det som jeg ikke får tatt nå, for at nå det regn uansett. Så da kan vi heller satse på at det blir litt bedre vær til høsten, eller sensommeren, og også kanskje litt mer turister. Jeg håper ikke jeg skuffer masse folk hvis jeg gjør det først. Jeg skal til Vestlandet. Det kan bare være at jeg utsetter litt grann. Det veldig fristende, for jeg har ikke hatt noe særlig sommer på den turen her. Og det kjenner jeg, det vel egentlig det eneste jeg savner. Litt varmere vær og litt mer badetemperaturer. Nå har vi kjørt i et par timer og har endt opp med å finne godværet. Og jeg har funnet oss en plass for oss selv. Dette jo da en av de plassene som jeg var på ganske tidlig, i nærheten av Gudbrandsdalen, som var også en av mine favorittplasser sånn sett. Det klart at det litt mer ferie nå, så det jo helt gnudd med folk. Folk sover i telt, i biler og i hengekøy langs hele veien her. Så nå prøvde jeg å kjøre bare 3-4 minutter lenger inn enn det jeg gjorde sist gang, og det ganske lang vei inn her. Så det sinnssykt mye plasser man kan stoppe her. Så kjørte vi inn her, får vi vært alene, og vi på Østlandet. Akkurat her vi jo, eller Østlandet, vi jo i Gudbrandsdalen. Akkurat her så vi jo fremdeles oppe på fjellet. Så her det 11 grader. Men det går veldig fint. Planen å kjøre til Lillehammer egentlig, for der har jeg mulighet til å få låne en hytte. En helt simpel hytte. Men det her stoppet her var jo på ruta mi uansett, så jeg tenkte jeg liker meg her. Ja, elva renner rett forbi, eller på siden av meg, så da kan jeg fylle opp vann på tanken i morgen før jeg kjører videre mot Lillehammer. Nå skal Kenzo få lov til å løpe fritt i langlina, og så det middag, og så det kvelds. Eller natta. Og til middag da, så blir det... Oi, den jeg ikke brukt før. Det var ikke den jeg skulle ha heller. Parkert litt høyt i dag. Det blir nachos i dag også. 3. gangen denne uka, men tydeligvis har kjøleskapet begynt å fucke litt. Bestemt seg for at den får ikke nok strøm, selv om den gjør det. Så da har den vært litt sånn av og på. Kjøleskapet sto vel av, eller kjøleskuffen sto vel av i natt. Jeg tror den skal holde greit på varmen, men da spiser jeg iallfall opp den kjøttdeigen. Så det blir nachos i dag, og som sagt,
Nattis er dritnice, og jeg er litt sånn at hvis jeg finner noen matgreier som funker bra for meg, og som er lettvint å lage, så kan jeg fint kjøre på med det litt ofte. Kenzo, han har fått seg et bein å tygge på, og klesvasken fra i går var ikke helt tørr. Jeg rakk ikke å tørke i går før det begynte å regne, så da fortsetter vi med klesvask nå. Klestørk med det. Det er en ny dag. Og det er grått. Jeg som skulle tørke klær. Det var egentlig meldt fint vær, så jeg tror egentlig bare det er meg som er problemet. Regnet føler det til meg. Det dusker enda bitte litt i stad. Men nå har vi spist frokost og drukket litt kaffe, så nå pakker vi egentlig bare sammen. Og så kjører vi mot den hytta som vi skal bruke nå. Jeg vet ikke hvor lenge vi skal være der, men vi pakker oss sammen og kjører dit, og så sjekker vi den ut. Da har vi kommet fram på denne nydelige hytta her. Det er jeg har mulighet til å være inne. Eller jeg har mulighet til å i hvert fall sitte ute under tak. Så er det ganske fint vær. Det er ikke vann her da, så jeg må dusje ut uansett, men jeg kan gå på do inne, og det er ganske digg. Så nå blir det sikkert resten av dagen skal vi sjekke ut området her, og så ser jeg et vann litt lenger nede, så jeg og Kenzo skal gå en tur. Sjekke ut det vannet. Men jeg tenker vi avslutter den videoen her, og så kan jeg starte en ny en herfra og de neste dagene. Så tusen hjertelig takk. Jeg setter utrolig stor pris på at dere følger med på. Det mener jeg. Som sagt, hvis dere ikke er lei av meg, så følg med på Snapchat også, for der legger jeg ut hele reisen min fra dag til dag. Her på YouTube så får dere sett en lang video av noe av det, mens på Snapchat så får dere sett litt av det jeg gjør hver eneste dag. Så tusen hjertelig takk. Følg med på begge plassene, så snakkes vi neste gang.